For det, du klipper bort det der, eller? Nei, det overhovedet ikke glemme. Yo, halla brusjen. Ja, halla brusj. Altså, det formen da? Den er dritbra. Er du gira for en ny serie, eller? Ny Minecraft-serie? Ja, bro. Hva skal vi kalle serien da? Nå har vi storebror, vi har lillebror. Vi har begge trøndere her. Hva skal vi kalle serien da? Det, det blir jo nesten en gjenopplivning av trønderbataljonen her. Vi må få inn en sånn, VIF-patriot fra Oslo her. Tim, en ekte trønde gir seg aldri! Hva tenker du skal starte med å gjøre da? Vi spiller nå på den nyeste versjonen som er da Minecraft 1.8.18. Jeg tenker Jola, jeg tenker at vi må ned fra denne plassen her. Altså, har du skjedd på plassen her, eller har du skjedd på bordsværene? Ja, jeg har skjedd, ass. Ok. Hvor skal vi hoppe ned da? Eller skal vi hoppe ned helt tatt? Eller skal vi være her? Skal vi være på toppen, eller skal vi hoppe ned? Ja, det høres litt kjedelig ut. Her er det tørla, vet du. Ok. Det var den her, kan ikke du hoppe her da? Nei, gå på toppen, og så hopper du her. Åh, ja. Og så hopper du hele veien ned, ok? Jeg følger meg, ok? Ok? Ok. Kom igjen da, ok, jeg teller på tre, ok? Er du klar? Ja. Ok, 3, 2, 1, hopp! Let's go! Steker du klart, du, jeg må prøve det her, ass. Halvt liv! Vi har vært i livet i 2 minutter, og så har alle løpet hardt halvt liv. Ja, det kan være at jeg traff kanten. Jaha, du traff kanten, du. Ja. Jaha, du traff kanten, ja. Ok, 1, 2, 3. Puh! Nei, jeg glemte hoppet. Jeg har drit her. Oh, god damn. Let's go. Nei! Tulling, ass. Se her, da. Jeg forflatet så sykt. Fy flate, så sykt. Nå har jeg begynt å hake vidd, du. Hvordan vet du, hvordan skaffer man seg mat i det her, ass? Her er liksom halvt hjerte. Ja, da må jeg jo finne mat, da. Jeg har mistet 4 hjerter selv, egentlig, men nå må jeg passe deg for, zombie her. Å nei! Jeg tror hun går til meg, ass. Går det til deg, eller går det til meg? Jeg kommer. Jeg skal bare ta siste buden her, nå. Prøv å dytte den opp i lavaen, den lavaskylden der. Vent da, jeg kommer. Med et halvt hjerte? Jeg skal prøve å dytte den oppi. Mobbesirkel! Dytt den i lavaen. Nei, han vil jo ikke, eller? Mobbesirkel, herregud. Ja, men seriøst, da. Emotional, dammit! Daskesirkel! Daskesirkel! Ja, det tror jeg kan tolkes på mange flere metoder her. Ok, jeg tar den. Ja, kom da. Altså, du! Kødder du med trynet mitt? Hvordan i svarte er det klart å døve på det her? For det, du klipper bort det der, eller? Nei, det er overhovedet ikke jeg glemme. Åh. Oh, shit, jeg er på, vet du, jeg kunne ikke jeg på døve av. Men du, jeg har litt underbord. Ta Kobe beefen din, da. Kis? Ja, kis. Ok, jeg har litt underbord nå. Har du bud, eller? Ja, massevis stikk. Det er kul her, så vet du hva? Jeg tar og crafter akkurat nå, så tar jeg crafter en craft table. Jeg crafter også sticks. Og så kjører jeg på med å crafter, skal vi se, crafter en pickaxe med eneste gang. Og så tar jeg og kjører på med å crafter enda pickaxe fra det der skiten her. Bare kaste den til det zombien her. Ey, bror, jeg fant noe special, ass. Ey, kiss. Det er så dritt deg, da. Å, jeg fant golden apple, bro. Golden apple? Hvor er du, han? Ja, bro. Rett opp litt høy ting-tang. Veldig bra Norge, ja. Litt høy ting-tang? Hva mener du? Jeg kommer akkurat, ja. Bare vent litt, jeg kommer akkurat. Hvordan ligger det an med vudden da, Fredrik? Er ikke så mye, ass. Vent da, jeg kjører. Nei, stå ro. Et samme er skiten også som du kastet fra. Åh! Nice! Ok, det er faktisk veldig nice. Det er faktisk sykt nice. Nedi portalen. Fett, ass! Krøver han, da. Nei, jeg vet ikke, ass. Hallo der. Hallo, Kiss. Hallo, Kiss. Hallo, Snippa. Hallo, Snippa. Blir med hjemme i Japans BMW. Nei, vet du hva, Brønne? Vet du hva?
Jeg tror kanskje jeg og du, vi kan lage den mest lettiske serien som finnes på norsk YouTube. Og så fikk du gullpikke, gulløks. Ja, med Unbreaking 3 som holder ekstra. Åh, god legge da. Kan ikke du gi en til meg? Du fortjener ikke. Siden du døva med halvt hjerte fra 2 centimeter. 200 kroner jeg vipser hvis du fjerner killet, ikke sant? Late som det ikke skjedde. 250. Det, jeg skal ha noe, jeg kødde ikke. Jeg tar fra telefonen, jeg skal ha noe. Vipse noe, ok? Vipse noe. 225. 230, så er det en annen deal. Jeg skal ha noe. 230? Ja, ja, jeg tar, telefonen. Kom igjen, vipsa. Vipsa. Så klipper jeg bort. 230? Ja, 230. 230, okay. Bro. Ok, men siden at det er 1.18, vi må finne noe hvis jeg skriver han forresten. Jo, hva skjer? Ja, han er på ødelegg. Ikke vips da. Hva da? Ok. 230. Nice, takk. Altså, jeg klippte bort. Nice. Kan ikke du bare ta og finne en cave eller sånn? Ta og finne en sånn massiv, insane, svær cave. Jeg skal ikke ta og spille. Ja, skal vi bo i en cave, eller? Altså, jeg tenker jo at oi, det har vært dritfett, ettersom det er en ny oppdatering, 1.18 liksom. Ok, nå er jeg over 2 stacks med logs. Ja, nå fant jeg seg en sånn rumpaball her også. Nei, raw copper, ja. Streker, ja. Det var ikke rumpeballa, nei. Jeg tenker bare å kalle det for raw copper for rumpaballa. Men er det noe du trenger? For jeg har mye good shit, liksom. Er det noe du trenger? Og hvor gammel var du, sa du? På papiret så er jeg 22, men i høvet så tror jeg nettopp bare fyllt 14, tror jeg. Høres ut som det, ja. Ja, høres ut som det, ja. Vet du hva? Jeg er ingen skam. Ingen verre skam. Nei, det er ingen skam å snu. Vet du, jeg skal aldri bli voksen. Aldri. Jeg skal alltid være et lite barn. Fordi store barn leker best. Voksne er jo kjedelig, vet du. Jeg må starte livet til den veien kjedelig, altså. Hvor er du da? Jeg kunne ikke, et liv igjen. Litt et liv igjen. Hvor er du da? Herregud. Jeg trenger ikke hjelp, det er skeletten der, Kiss. Kom igjen, hjelp meg, hjelp meg. Hjelp meg. Halla, baby. Kom inn i Mufasas BMW, bro. Ah, du, kan du ta skeletten, ta skeletten. Han kjempe bitter vi. Ta han. Han kjempe bitter vi. Jeg vet ikke han jeg mente med deg, ja. Det driter jeg. Ta han nå. Shit, ass. Alt dette! Alt dette! Ja, men du fighter jo med et wooden sword. Hva mener du? Altså... Skjer det som unglål? Nei. Nettopp. Det gjør ikke jeg. Så jeg kan ikke beklare deg her nå. Vent da, jeg har mat da. Vent, ja, fyr opp litt. Nei, ta den du. Ja, ja. Ok, takk. Jeg stjerde ikke andre sin kebab. Åh, det her er lal, blur. Halal. Ja, lalal. Gå til strandland. Svøm her. Hopp ned her, og svøm med. Boom! Rett ned? Ja, men, jeg tulla. Jeg må ha mat. Tulla. Er ett mål for episoden her. Få opp et hus. Få opp et hus? Ja. Et støkt hus, eller? Jeg lover ikke at det er stort. Nei, jeg hadde skjedd for meg en villa heller. Jeg må slutte seriøse på nesten til fast. Her er det faktisk en haste også, det lover godt. Vi kunne jo også klart en båt da. Det er jo billig som er det, men ja, det går fint da. Jeg er med på summing da. Fast as fuck, boy. Fast as shit. Ja, men skal vi gå dit uten armor da, og skal vi prøve å ta ut pillagers? Har du ikke armor, bro? Nei, ikke armor, bro. Fattig. Ja, du tok alt av den jævla... balle. Nei, jeg tenker at vi bare går rett opp for å ta kista, så jetter vi. Ok. Jeg har bare tre liv, men det er sikkert. Vi tar drukne her. Ja, trenger ikke å se høyt, da. Det er noe som skjer på scenen her. Trenger ikke å se høyt. Å nei. Prostrat, ass. Akke sverd. Ja, fatter det. Å, sjekker jeg nighties min, da. Grønne. Biler og båter, masse båter og tuter som bråker som det måker. Hva har du fått du nå? Jeg fikk to XP barrels. Oh shit. Pek, jeg ville ha sprunget hvis jeg var det. Ja, hva tror du har hjulpet meg? Du blokket en gang igjen. Nice. Ja, jeg stikk videre opp på trær. Hvor er det nå? Parkour meg ned. Jeg tar med en kiste. Kanskje litt durt, jeg ikke da. Du har funnet inn igjen, du. Kom hit da! Hit med meg! Kom hit med en gang, da!
bro. Du må ikke finne på at du er her nå. Hva gjør han? Shit, nå er dere... Nå er dere pillager til meg. Bro, du stakk fra meg, ass. Du ditchet meg. Altid, bro. Gå legge da. Hjelp meg, så ser du liksom... Jeg står på den toppen av høyre, ass. Han er sjefen der. Han er sjefen der. Hva vet du? Åh, sykt, ass. Ok, nå er jeg bare improviserer. Jeg har jobbet med et tre. Som brenn? Det er kanskje... Ja, ja, 8 meter er som brenn. Og så er det blokka med kobbe og sånn der. 8 meter, ja, ja. Og så er det 250 000 trær som er kanskje litt dumt å si da, men... Ja, ja. Jeg trenger bare liv. Vi får dumt å si 8 meter når jeg eier jo 8 meter, men liksom... Åh, du skal gjøre det her så vanskelig, ja. Ja, da, bare belle, bare belle, bare belle, bare belle. Nå sikter jeg meg til deg. Jeg liksom to liv, jeg kan ikke springe engang. Åh, han hopper på treet. Spring, Fredrik! Åh, stann. Åle. Au. Åle. Åle. Altså, problemet er jo ikke han. Problemet er han ikke kissen nå. Ta den. Åh, du tok den. Et halvt hjerte, halvt hjerte. Ok, kom hit. Følg meg. Ja, fort deg nå. Vi må ta opp en bål der. Ja, kom igjen da. Ok, men du, kom hit da. Det var den her jeg skulle vise deg. Kom hit. Men sånn er det når du er en survival expert. Du klarer å drøpe dyr. Nei, du er overhovedet ikke noen survival expert. Du er en liten noob. Sjekk herre. Sjekk herre. Dette er sykt. Dette er faktisk så sinnssykt til deg. Dette er fett. Dette er faktisk dritfett. Ja, bare stå der. Ja, du som er survival expert. Du kan bare stå der. Kan ikke du ta så hopp ned der og ta en 3-6 eller sånn? Du som er survival expert. Enkelt, du klar? Ja, når som det er vann natt med, altså, følger jeg enkelt da. Ok, planen her, brødder. Planen her nå, ok? Aaaaah! Vi lyser opp. Du må ikke Ja, lyser opp. Vi lyser opp, og så lager vi en base her, ok? Vi lager en base her. Dette er den sykeste plassen å lage en base på. Nei. Au! Oi, hva har du funnet, du da? Mose. Er det weed? Åja, ok. Det er mose. Jeg er sånn trodde du hadde kommet tilbake med weed her, men det hadde jeg jo overhovedet ikke gjort. Du hadde kommet tilbake med mose, du. Mose. Ja, det var veldig slag. Mose er veldig bra for magen. Så du likte ikke noe... Du likte ikke croquet, du likte bare mose. Du kjenner sånn bak da. Bare se. Ah, vi er jo solnedgangen, vet du. Sånn. Jeg ble idiot, ass. Ja, og så kommer det til meg. Ja, han liker jo kveld og croquet. Ja, han liker kveld og croquet, ja. Det stemmer at vi bygger noen kist der. Hva er dere for noe lysende bleksprut? Hvorfor den var lysen. Hvorfor er det en lysende bleksprut der? Gir det mening? Nei. Hva skal vi med en lysende bleksprut, Kiss? Jeg vet ikke, men kanskje han har lyst til å være her? Ja, tydeligvis. Se der, da. Nå begynner å snakke, Bredis. Jeg vet. Veldig, veldig bra. Nå ble jeg veldig solgt av Kiss. Men har ikke mer vud. Hva er greia med taket? Hva er greia med taket? Klarer du bedden her? Vet du hvor bedden min er? Ja, den er her. Jeg kan ta den med. Og så satt den min i huset. Det er sånn at vi skal sove... safety. Der da. Skal vi legge oss og søvn nå, eller? Vi tar oss og søvn. Ja, vi kan gjøre det. Vi kan gjøre det. Det var ganske fint hus, faktisk. Jeg tar det. Nei, men vet du hva? Jeg synes dette faktisk var ganske imponerende. Jeg synes dette var en artig og morsom første episode på denne scenen her. Ja. Det var ikke dum. Så. Nei, men jeg så. Tror vi må tre av, Fredrik. Åh, du tror vi må tre av? Men vet du hva? Jeg tror det rett og slett er... taco baguette i kantina. Ja. Jeg er backer den. Så da tror jeg at vi to, både jeg og deg, Bredis, vi må tre av. Ettersom det er taco backer i kantina. Tusen takk for at du så fint her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp. Da gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet. Og ta også og kjør på med å kommentere på hva du ønsker å se oss gjøre i neste episode. For det er mye vi kan ta oss gjøre her i neste episode. Så jeg gleder meg virkelig masse til en ny episode. Så nå trær jeg og Bredis av. Vi trær av, fordi det er, Bredis, hva er det i kantina? Taco baguette i kantina! Ah, det er taco baguette i kantina! Ok, ha en fantastisk fin av videre. Takk skal vi være snart igjen med en ny video. Ha det godt.